I sommer så jobber jeg med et prosjekt der vi skal utarbeide et nytt energisystem for Ny-Ålesund på Svalbard. I løpet av sommeren så håper jeg å lære hvordan jeg kan få brukt de kunnskapene jeg har lært på NTNU til å løse faktiske problemer og til å bidra til at et energisystem blir fornybart. Sommerjobben hos Multiconsult forbereder meg til arbeidslivet ved at jeg får løse reelle problemer, får god input fra fageksperter og får lært mye i løpet av sommeren. En slik sommerjobb hjelper meg med å se muligheten til hvilke roller jeg kan fylle, se hvordan jeg kan bruke den kompetansen jeg har ute på faktiske oppdrag. Og jeg får også et innsikt i hvordan det faktisk er å jobbe som konsult innenfor ingeniørbransjen.